det nærmer seg sengetid for meg, egentlig bruker jeg på å sitte opp ut av sånn klokka seks, bortimot klokka seks. Nå klokka fem på fire begynner å bli sliten og litt sånn sigende i kroppen, så jeg skal legge meg nå. Jeg skal ta kvelden for øykerytt og sitte her og se med serier nå. Det har vært en lang dag. Jeg har vært tannlegen og bare et par høl, og jeg har fått et brev fra sykehuset i dag om at jeg skal inn på sånn hjertekontroll i løpet av uke 24 antageligvis, hvis de får meg inn da. Kunne bli forsinkelse, stod det. Hva slags hjertekontroll jeg skal inn på, det stod det ikke om. Men etter det legen har sagt, så er det ultralyd til hjertet, og muligens røntgen til hjertet. Uavklart tilstand, stod det på det papiret. At jeg hadde en uavklart tilstand. Gjør meg litt tanker rundt sånne ting når det er noe med hjertet. Det høres litt alvorlig ut, liksom. Men jeg føler meg i god form. Jeg føler meg ikke så veldig sliten utenfor og sånn, så jeg har god allmenn tilstand. Jeg målte blodtrykket mitt i natt, og det var på, undertrykket var på rundt 90. Det begynte på 95, og den siste morgenen så var undertrykket ned på 88. Så blodtrykket mitt vipper litt mellom, skal vi si, mellom 85 og 95 undertrykket. Så jeg er litt i høyeste laget, men jeg prøver ikke å tenke for mye vonde tanker rundt det. Det med kontrollen jeg skal inn på, det er noe jeg er veldig spent på, så klart, men jeg tror det er noe, selv undersøkelsen, jeg tror det er noe jeg trenger å grue meg til, for ultralyd og røntgen, det er ganske sånne fine, greie ting å gjøre, som ikke gjør vondt, og som ikke er så veldig krevende, liksom. Men jeg tenker litt på om kanskje finne ut da, om jeg er noe gære med hjertet mitt, eller om det bare er sånn føre var ifra legen min, så sier jeg. For jeg er jo arvelig belastet med hjertesykdom på grunn til at pappa var hjertesyk, og nei, er det snart den alderen pappa var da han fikk sitt første hjerteinfarkt. Han var 5-56 år da han fikk sitt første hjerteinfarkt, 56 tror jeg den var da han fikk det første infarktet sitt. Og jeg er 50, så det er litt skremmende som setter seg å tenke på det, men jeg vil ikke tenke for mye på det. Men jeg har begynt å slå meg til ro med at jeg har vært en godt voksen kar, og at jeg er over middagshøyden i livet, over halvveis i livet. Jeg er jo sånn, ja, umulig å si hvor langt jeg er i livet. Sånn, om jeg er en to tredje eller et eller annet sånn. Jeg tenker jo litt på at plutselig kan det skje ting som gjør at jeg plutselig kan gå bort før enn det jeg håper på, da. Vet jo aldri hva som kan skje når man passer 50, så kan det komme opp på mye sånne helsemessige ting som kanskje plutselig dukker opp som brått. Og noe kan være livstruende, andre ting kan være som kan leve mange år med det. Hjertesykdom, det kan jo være både noe du kan leve med lenge og noe du kan dø av brått, så hvis jeg gjør meg sånne refleksjoner rundt livet, så tenker jeg som så at jeg frykter ikke døden. Jeg frykter døden, men jeg har lyst til å leve lenger. Men hvis jeg skulle dø, så har jeg ikke så mye sånne vonde tanker rundt det akkurat nå i hvert fall. Jeg føler på meg at det som er verst med å dø, det er liksom det som skjer frem til du dør, siste minutter før du dør. Det som får deg til å dø, det er det som er det skumle, liksom. Så hjerteinfarkt, det er den store skrekken min har vært i alle år. Men jeg prøver jo å leve så sunt som mulig, slik at jeg slipper å pådra med hjerteinfarkt. Jeg prøver jo å gå mine faste halvtimes turer, jeg prøver å ete ikke alt for usunn mat, ikke ete alt for mye mat om dagen. Så jeg prøver liksom leve så sunt jeg bare kan, samtidig som jeg skal kose meg og nyte livet litt også. For jeg er jo en livsnyter, jeg er jo en sånn levemann som det heter, jeg vil kalle meg det. Jeg er egentlig en optimist, jeg prøver å tenke positivt, men det hender jeg kan tenke negativt, og at det er vanskelig å få bort de negative tankene. Men nå har det vært en del på kort tid, nå var det blodtrykket mitt som var litt høyt åt legen, og så var det hjerterytmen min som var litt rask,
Og så ble jeg satt på kolesterolmedisiner, for kolesterolet var litt høyt. Så det var tre ting der som liksom var negativt, som ble litt sånn slag i trynet for meg. Og så kom det med at jeg skal på hjerteundersøkelse på sykehuset, og det er liksom noe jeg tenker litt på, hvorfor skal jeg det? Har han noe funnet noe? Eller har han noen store mistanker om at det kan være noe gærlig med hjertet mitt? Tenker litt alt og frem på det, så jeg er litt tankefull nå for tiden. Jeg er litt tankefull, det er jeg, men det kommer og går litt. De vonde tankene kommer som regel når jeg vakner på dagen, før jeg står opp om aftenen. Da det er det da tankespinnen er som verst. Da tenker jeg veldig i senga. Da ligger jeg der og tenker og vrir ryggen mitt, liksom. Og så står jeg opp, og så begynner jeg med dagen, og så går det ganske greit som regel. Så tanker som har med sykdom og sånn å gjøre, de dukker opp fra tid til annen, men så kan de plutselig forsvinne. Og så kan de være borte en stund, og så dukker de opp at de kommer og går, rett og slett. Men jeg har innsett at jeg er en vaksinkar, en godt vaksinkar, og jeg må ta mine hensyn i livet. Prøve å leve slik at jeg blir så gammel som mulig, for å si det sånn. Så jeg håper jo at jeg skal henge med noen år til. Om pappa levde jo mange år med hjertesykdom, han, ifra han fikk det første hjerteinfarktet sitt, han døde, så gikk det nesten 30 år faktisk. Gikk nesten 30 år. Akkurat det er en beroligende tanke, da, at det gikk så lenge fra han fikk hjertesykdom første gangen til han døde. Og det jeg har sett i noen papir, jeg funnet at etter en pappa og etter en døde, så står det at han hadde kronisk hjertesvikt. Og den hjertesvikten fikk han i ganske ung alder. Han fikk han i enten 50 eller 60 år. Det visste ikke jeg om, faktisk. Mens pappa levde, at han hadde kronisk hjertesvikt. Der sto i noen papir fra noen leger og noen sykehus som jeg fant at etter en døde. Så jeg fikk en liten aha-opplevelse at han faktisk gikk med en sånn hjertesvikt i veldig mange år. Det var litt sånn rart å få veta etter han var borte, da, for han pratet ikke noe om det, at meg han pratet nok både til mamma, men at meg pratet han ikke så mye på det. Så slik er det. Jeg visste han hadde hjertesvikt de senere årene, men jeg visste ikke at han hadde hatt det så lenge som det han hadde. Ja, slik er det. Hjertesvikt er noe som kan leve med mange år. Akutt hjertesvikt, den kan være sånn skummel, men kronisk hjertesvikt, den kan leve lenge med, skjønt. Jeg leser litt om det på nettet, så jeg finner ut at det er liksom ikke nødvendigvis synonymt med døden, at du får en hjertesvikt, men du blir svakere, du orker mye mindre ting, og du må ta mer hensyn til deg selv, da, hvis du lever med en kronisk hjertesvikt. Så jeg er spent på å finne ut, jeg skal inn på sykehuset ut på sommeren. Jeg håper ikke å finne gærlig egentlig, men jeg er forberedt på alt. Jeg må være forberedt på alt, for jeg aner ikke hvordan tilstand hjertet mitt er i. For jeg har aldri undersøkt det, så jeg vet ingenting. Jeg bare vet at jeg er arvelig belastet. Så det var litt noen tanker jeg har gjort meg nå siste timen, siste døgnet. Og litt sånn fundering jeg har gjort da, rundt meg og livet mitt. Det var bare det jeg ville si. Det ble ganske mye faktisk, det ble 8,5 minutter. Sånn kan det gå når man sitter og tenker og vil sette ord på tankene sine. Men det er godt å sette ord på dem også. Det er litt viktig å sette ord på den tenker. Det er det flere som burde gjøre, tror jeg.